Kjære landsmøte, dirigenter, jeg blir varm om hjertet å se den svære forsamlingen her. Det er enormt. Nå har vi også fått en meningsmåling da for Nord, som sikkert noen har fått med seg, og det er også varmer. Nå skal vi være her i tre dager, og så som jeg kjenner og prater politikk. Og sånn som jeg kjenner forsamlingen her, så kunne vi helt sikkert holdt på i fem. Og da er det litt sånn interessant at temaet da som representant for Samepolitisk råd, at vi får 50 minutter å snakke om samepolitikk. Og håper dere følger den tråden når jeg er ferdig med innlegget. Samepolitisk råd samler samepolitikere fra de sju valgkretsene som utgjør Sametingets plenum. Rådet er en bindeledde mellom samepolitikk, landstyre, på samme måte som fylkeslagene og er det for fylkespolitikk. Samepolitisk råd skal også være et rådgivende organ, både oppimot sametingsgruppa og stortingsgruppa. En stor del av arbeidet går på å få økt forståelse for det samiske i alt vi er i Norge. Kraven og forventningene om like rettigheter til de hverdagslige tjenestene som skole, helse, omsorg, rettssikkerhet, trygghet er berettigede. Den daglige kampen for anerkjennelse av rettighetene til å få leve ut vår kultur og utvikle vårt språk er ikke over. Fornorskningen har vært meget totalt mange plasser. Jeg vil vise til NOU-en om hjertespråket. I den viser det til forslag til lovverk, tiltak og ordning for samiske språk. Hjertespråket viser at det er behov for at det samiske er med i alle ledd av samfunnsutviklingen. Når for eksempel staten bestiller en stort digitalt læringsunivers for den norske skolen, og det utvikles på det både asiatiske, afrikanske og andre europeiske språk, men ikke på samisk. Når det fremmer store helsereformer for å bedre folkehelsen, forebygge sykdom og gi god omsorg, må det også gjelde den samiske befolkningen ved å ha helsepersonell med kompetanse i samisk språk og kultur. Når det gjennomføres reformer i politi og domstol, må det samiske også tas med om alle i Norge skal ha sikret lik rettssikkerhet. Når det storstilte digitaliseringen nå skal gjennomføres, må systemene utformes slik at det også kan brukes av og for samer. Landsmøte. Hva ville dere følt om det ikke var mulig å bruke æ, ø og å når man fyller ut et offentlig skjema? Tenk litt på det. Kjære landsmøte. Slik er det for den samiske skriftspråket i dag. Det er helt klart at det må fokuseres på det samiske i skolen og i barnehagen. Vi opplever nå at flere og flere anerkjenner sin samiske identitet og viser stolthet over sin samiske tilhørighet. Flere ønsker å ta tilbake språket sitt, og flere kommuner og fylker ønsker å tilslutte seg samisk språk- og utviklingsområder. Til dette trenger vi nå en stor satsing. En satsing på lærere, læremidler, læreplaner og læringsarenaer. Vi må ha språksentre i både bygder og byer. Utvikling og ivaretakelse av språk og historie og kultur er en svært viktig, og det er et statlig ansvar. På Nordisk Samekonferanse i 1971, for øvrig det året jeg ble født, kom de frem til en sånn: vi er samer og ønsker å være samer, og hverken mer eller mindre enn andre folk i verden. Og det er noe man skal tenke på. Det sa de den gang. Vi finnes i hele landet. Bruk oss. Godt landsmøte.